Velkommen til fyr.mandela.no. For å lære mer om hva fyr.mandela.no er, gå til omtjenesten som du finner nede i footer på siden. På Fyr er inngangen til de yrkesrettede ressursene lagt til de fire fellesfagene matematikk, engelsk, norsk og naturfag, som ligger i hver sin bolk på forsida. Noen av ressursene er helt uten yrkesfaglig programtilknytning. Dersom du søker etter en ressurs i søkefeltet oppe til høyre, eller velger et av fellesfagene på forsida, kan du filtrere på yrkesfaglig utdanningsprogram, klassetrinn og innholdstype, eller en kombinasjon av disse. Alle som ønsker kan dele ressurser på fyr.mandela.no, og vi skal nå se på hvordan man gjør dette. Velg «Logg inn for å dele», og vi får muligheten til å logge inn via Feide, Google, Twitter, Facebook eller Windows Live. Dersom du har konto av flere plasser og ønsker å knytte flere av disse opp mot en og samme bruker, kan du gå til «Min side» og «Min bruker». Velg så innloggingstilbydere, og velg de du ønsker. Inne på «Min bruker» kan du også velge profilbilde og visningsnavn, som vi håper at så mange som mulig tar seg tida til. Etter at vi har logget inn, får vi et todelt delingsfelt øverst på siden, som vi også har tilgang til i menyen «Lag og del innhold» oppe til høyre. Dersom du ønsker å dele enkeltfiler eller lenke, er dette utrolig enkelt. Klikk i feltet, skriv eller lim inn lenker du ønsker å dele, i dette tilfellet en video fra YouTube. Klikk «Del», og systemet vil selv finne ut hva slags ressurs det er du ønsker å dele, og du blir tatt rett inn i opprettingen av ressursen. Tittel, tekst og stikkord blir tatt med fra YouTube. Filopplasting fungerer på samme måte. Klikk i feltet, velg «Fil», vi velger et bilde vi har tatt, og du blir tatt rett inn i opprettingen av en bilderessurs. I tillegg til lenke- og fildeling kan du opprette mer omfattende ressurser som artikkel, interaktiv oppgave og undervisningsopplegg. Vi skal nå ta for oss opprettingen av et undervisningsopplegg. Skriv inn en passende tittel. Lag så en kort beskrivelse av opplegget, der du skisserer innhold og læringsmål, grunnleggende ferdigheter og metode, samt sluttpunkt. Dersom du limer inn tekst fra tekstbehandlingsprogram som Word og lignende, må du bruke funksjonen «Paste from Word». Dette er for å fjerne uønsket kode som kan følge med og som vil skape feil i visning av ressursen. Klikk på ikonet, lim inn teksten og velg «Insert». Dersom du ønsker å legge ved et filvedlegg, gjør du dette ved å klikke i feltet og legge til «Ønska fil». Du kan legge til flere filer om du ønsker det. Du kan også legge ved en eller flere lenker som er interessant for undervisningsopplegget. Under «Læringsaktiviteter» skisserer du en kort plan for undervisningsopplegget, og etterpå velger du videre omfanget for opplegget. I feltet «Refleksjon og vurdering» kan du skrive litt om refleksjon og vurdering underveis og i etterkant av opplegget. Skriv inn navnet på forfatteren, eventuelt forfatterne, av opplegget. For at ressursen skal være mer søkbar, er det lurt at du supplerer med noen relevante nøkkelord. Til sist må du velge en passende lisens. Vær oppmerksom på at enkelte ressurser krever opphavsrettmarkering. Vi anbefaler at du ser videoen og deler det man skaper, som du finner nederst på forsida til fyr.mandela.no, før du går i gang med å dele ressursene dine. Siste trinn er å velge kompetansemål som læringsressursen er relevant for. Velg først kompetansemål i rubrikken «Fellesfag», og så aktuelle kompetansemål fra det eller de utdanningsprogram som læringsressursen dekker. All merking mot kompetansemål, både mot fellesfagene og de yrkesfaglige utdanningsprogrammene, er viktig for at ressursene skal bli gjenfunnet og kategorisert riktig. Når du er ferdig med ressursen, klikker du på «Publiser» eller «Lagre utkast» dersom du behøver å endre på noe før du publiserer. Sånn kan et ferdig undervisningsopplegg se ut.
Nederst på hver læringsressurs kan sluttbruker skrive inn kommentarer, anbefale og dele ressursene via sosiale medier. Du kan redigere allerede publiserte ressurser som du har laget oppe til høyre i ressursene. Etter hvert som du deler ressurser på Fyr, vil disse legge seg på min side. Her har du en historikk over de siste ressursene du har delt, redigert eller likt. I tillegg har du en oversikt over de ressursene du har merket som favoritter. Denne markeringen gjøres enkelt ved å klikke på stjerna som du finner oppe ved siden av «Skriv ut» på hver ressurs. Disse ressursene vil også vises blant dine favoritter på min.mandela.no. Like under har du oversikt over kommentarene du har gjort på ressurser på Fyr. Til sist finner du en komplett liste over alle ressurser du har delt på fyr.mandela.no. Lykke til med delingen!